Oppsparingsannuitet til 269 i kompendiet. Og vi skal nå svare på det spørsmålet som ble sagt innledningsvis om SNAN, om det er det samme som summen av en geometrisk rekke, den generelle summen. Det er ikke samme tingen, men vi bruker den generelle summen til å finne ut oppsparingsannuiteten. Og vi skal forklare hva det er for noe. Og jeg tror at jeg vil starte igjen med en figur da, sånn som vi gjorde i forrige time, og en tilsvarende figur som er analog. Og da skriver jeg følgende, og den her har jeg lyst til å spandere på med å tegne opp på tavla, for den sier veldig mye. Og da gjør jeg det sånn. 1, 2, 3, sånn som dette. Og da kaller jeg det her for første termin. Termin 1. Termin 2 og termin 3. Og når det gjelder oppsparing, det er også å spare. Og det, den situasjonen vi ser på nå, er det at vi setter inn en kapital, den samme kapitalen, hver måned, for eksempel, eller hvert år. Så hvis vi skal spare opp til når vi blir pensjonister, så trekker vi jo en del av lønnen vår, for at vi skal ha når vi blir pensjonister, så vi kan leve av det da. Og la oss se på et enkelt eksempel på det der, der vi hver termin i dette tilfellet setter av kapitalen K. Eller det kan være at vi bestemmer oss for å spare til et eller annet, og så setter vi av 10.000 i måneden, eller 5.000 i måneden. Men la oss kalle det K her, så vi setter inn kapitalen K her. Og så bestemmer vi oss for at det er tre terminer. Og igjen så ser vi favorittallet mitt 3 i denne sammenheng, for det er så enkelt og kort, og vi greier å generalisere det. 2 er litt for lite, 4 er litt for mye, og 3 synes jeg er bra. Så da skjønner vi tegningen en gang til, at vi skal se på 3 tilfellet, og så generaliserer vi. Og hvis vi setter inn kapitalen K her, så vil jo og bestemmes for å ta ut alt sammen her. Her så kaller vi det S3 her. Det er altså summen av kapital. Så her er altså summen av oppspart er lik sum av oppspart oppsparte midler kapital. Og da vil jeg sagt det, vi setter inn K her, og så setter vi inn K her nå, og så setter vi inn K her. Så vi setter inn K 3 ganger for de 3 terminer. Man legger merke til en ting. Etter at vi har satt inn den siste kapitalen K, så venter vi 1 termin før vi tar ut den oppsparte midlene. Så er det sånne endeffekter vi må være klare over. Altså, i det øyeblikket vi setter inn siste kapitalen, tar vi ut oppsparte midler umiddelbart da, eller venter vi 1 termin? Det er sånn vi bestemmer oss for. Og noen tar det ut her, og andre venter en termin og tar det ut her nå. Og vi skal se på et tilfelle når vi tar det ut, når vi har ventet en termin. Men en sånn figur gir et veldig godt oversiktsbilde. Summen av oppspart kapital, 1 termin. 1 termin etter siste innskudd. Etter siste innskudd. Så det er her nå, for her ser vi 1 termin etter. Vi har satt inn våre 3, 1, 2, 3 kapitaler, og så venter vi 1 termin og tar det ikke ut før vi kommer hit. Så la oss se litt på det der. Hvis vi ser på den første her nå, så setter vi en K her, så vil den være i banken da, så lenge. Så da ser vi da at den kapitalen her, jeg vil kalle den har vært inne 1, 2, 3 terminer, og vi kjenner renteformelen. Så hvis vi bare ser på den kapitalen her nå, hvis vi kaller den her kapitalen her,
For K3, det er den kapitalen som den der har blitt. Og så kaller vi den her. Og denne kapitalen her nå, den vil da sitte inne og forente seg i to terminer, mens den her vil bare sitte i en termin og forente seg. Så hvorfor vil jeg kalle den der K3? Er noen som har et begrunnelse for hvorfor valgte I å kalle den kapitalen der K3 som denne innskuddskapitalen der vil bli etter ved det tidspunktet her? Hvorfor kaller det K3? Hvorfor kaller ikke den noe annet enn K3? K2, K1, K7? Hvorfor kaller det her K3? Yes, det helt rett. Fordi at det skal forrentes gjennom tre terminer. Så vi kaller den K3. Og det noen som har en formel for den her, jamfør forelesningen I sted? Hva hadde jeg en formel som bare smeller opp med en gang? Hva K3? Uttrykt ved kjente størrelser når renta R. Ja. Han sier K0 ganger 1 pluss R opphøyd I tredje. Det nesten rett. Hvorfor ganger du med K0? Hva K0? Startkapitalen, ja. Det riktig. Men kalte vi startkapitalen K0 her? K bare, ja. Det helt riktig. Så da blir det K ganger 1 pluss R opphøyd I NT, der R renta, og det her tre, for nå har vi tre terminer. Helt rett. Man legger merke til en ting. Vi må ikke kalle startkapitalen K0, og grunnen til at vi ikke kaller den K0 her, at K bare den faste, konstante kapitalen som vi setter inn der, der og der. For det hjelper å spare hver måned, eller kanskje en gang I året da, vel mer rimelig. Satt av 10.000 I år eller noe sånt. Og da kaller ikke den K0, for det bare det I setter inn den faste, konstante kapitalen K, som I setter inn hver termin. Derfor valgte du noe annet enn K0 der. Greit. Og hvorfor kaller jeg den der K2? Ja, fordi at den skal forente seg I to terminer, altså 1 pluss R opphøyd I andre. Og hvorfor kaller jeg den der K1? Den nederste. For den skal forente seg I en termin, og hva blir det her da? Jo, det blir K ganger 1 pluss R opphøyd I første. Og det trenger ikke skrive opphøyd I første hvis vi ikke vil. Ok. La oss gjøre bare en liten ting. La oss ta bare en liten test her. La meg ta K3 delt på K2. Er det noen som ser hva det på strak arm uten å gjøre mellomregninger? K3 delt på K2. Er det noen som ser hva det på strak arm uten å gjøre mellomregninger? Det bare K, ja. Du helt sikker? Ja, la oss bare se på det her. La oss ta da mellomringen. K3, det jo en ting den der. K3, det den. K ganger 1 pluss R opphøyd I tredje. Og K2 denne, som K1 pluss R opphøyd I andre. Hva skjer med K'en? Forsvinner, ja. Og hva det vi står igjen med når vi har 3 der og 2 der? Da det bare den her som gjenstår, da. Skal vi se. Det ble litt. Da har vi 3 der og 2 der, så det blir 1 pluss R. La oss prøve en til. En siste. K2 på K1. Er det noen som ser det på strak arm? Den del på den? Det samme, ja. Det blir 1 pluss R. Det blir det samme. Med andre ord, man renta. Den antar vi konstant. Og her, hvis dere hadde hatt muntlig eksamen, så hadde de spurt
Det at forholdet mellom to påfølgende ledd i en rekke en konstant. Hvilke type rekke det vi da har med å gjøre? Hvilke type rekke det vi har da med å gjøre når vi har sånn at to påfølgende ledd er konstant? Hvilke type rekke har vi? Geometrisk, ja. For da husker vi at geometrisk var definert ved AI pluss 1 er lik AI gange K. Var ikke sånn da? Og hvis vi deler på AI, så får vi bare konstanten K. Men der er nå A, og der er det K. Her ble det mye blanding, eller? Det er bare navn. For der bruker vi A, og her bruker vi K. Men da ser vi det at sum av geometriske rekker er noe som husker det i hodet. Vi husker den i hodet, men hvis ikke så må vi slå opp i formelsamlingen. Jeg skal huske det i hodet. Sum av, la oss si da, S3 da. La oss sette inn for 3. Gi meg formel. Ok, gi meg et sidetall da på formelsamlingen. Det må alle ha. Gi meg et sidetall i formelsamlingen. For nå sitter vi på eksamen og skal finne den der. Gi meg et sidetall. 48 blir det sagt. Ok, da skal jeg slå på side 48. Der har jeg slått opp på side 48 i formelsamlingen. Og side 48 sier at da det her A1 gange kvotienten lille k i tredje minus 1, k lille k minus 1. Og det vi kan se da, kan vi se, jeg vil skrive en liten mellomregning. For det i nå, er dere enige i følgende? At hvis jeg skal finne ut den summen her, så er jo det kapitalen K3 pluss kapitalen K2 pluss kapitalen K1. Altså K1 pluss K2 pluss K3. Kjøper dere den? For det totale vi har spart opp når vi kommer til dette tidspunktet her, en termin etter siste innskudd, her er siste innskudd, og det er en termin etter det, så har vi ikke bare den kapitalen vi har satt inn hvert år, som er 3K, K der, K der og K der, men det er de tilhørende renta. Og de 3K'ene pluss tilhørende renta, de er tatt hensyn til i renteformen. Så det er K1 pluss K2 pluss K3, det er lik den karen der. Med andre ord, summen som vi har oppspart etter 3 terminer er K1 pluss K2 pluss K3. Men vi har jo nettopp sett at dette er en geometrisk rekke, og summen av en geometrisk rekke, det er jo A1 gange lille k i tredje minus 1, k minus 1. Og da kan jeg spørre, hva er vår A1? Hva er vår A1? A1 er samme som K1. Så setter vi inn for K1 da. K1 der. Og hva er vår lille K? Det er jo kvotienten. Det er jo forholdet mellom to påfølgende ledd. Det er lille K. Og hva er kvotienten, forholdet mellom to påfølgende ledd i vårt tilfelle? 1 pluss R. Så i stedet for K her, så setter vi inn 1 pluss R. 1 pluss R opphøyd i tredje, minus 1. Og det her er jo fortsatt lille K, som er 1 pluss R, minus 1. Bruk stirremetoden på det uttrykket der.
er noe vi umiddelbart ser vi kan gjøre. Er noe umiddelbart vi ser vi kan gjøre. Stryke, ja. Hva kan vi stryke? Den går mot den, for 1 minus 1 er jo 0. Så vi står igjen med bare R nede i kjelleren her. Så vi står igjen med K1, og så bare R i kjelleren, for det er bare den som overlever her, og så er det greia som står oppe her. 1 pluss R i tredje minus 1. Og kan vi sette to strek under svaret her, men hvilket siste steg kan vi gjerne gjøre før vi setter to strek? Hvilket siste steg kan vi gjøre før vi setter to strek? Hvilket siste steg kan vi gjøre før vi setter to strek? Vi kunne ha tatt to strek her, men da er det litt sånn halvferdig. Ja. Sett inn for K1. Ja, men har vi et uttrykk for K1 da? Ja, det har vi der, gitt. Det er jo bare kapitalen K ganger 1 pluss R. Så da setter vi inn det. Kapitalen K, 1 pluss R, og så er det uttrykket her. To strek der, og to strek der. Og da kan jeg skrive her. Hvordan tror du hvis vi hadde hatt tre eller n forskjellige terminer? Ikke bare tre nå, men n. Hva tror du den her er, og den her altså har blitt n? På hvilken måte hadde høyresiden her? På hvilken måte hadde høyresiden her endret seg? Ja, vi tar tre med n, ja. Så den går over til n. Slik at den generelle formelen for oppsparing, annuitet, er lik k 1 pluss r gange 1 pluss r i nt minus 1 r. Da har jeg lyst til at vi skal gjøre følgende ting. Jeg har lyst til at dere skal stirre på denne figuren her. Og deretter skal dere forklare, med her da, med anlegg 3, skal dere forklare hva denne formelen her sier for noe, og hva den betyr. Så rekk opp hånda, se på denne figuren her. Og rekke opp hånda og fortell meg hva SNN med N lik 3, hva det betyr i det virkelige liv i en økonomisk sammenheng. Hva betyr den formelen der? Hva er den beskriv? SNN er hva for noe? Jamfør figur. Hva er SN3an? Det er lov også å bruke det som står her. Ja. Ja, det er helt riktig. Det er summen av disse tre her nå, K1 pluss K2 pluss K3, det er helt rett. Det er helt riktig at SN3an, det er summen av K1 pluss K2 pluss K3. Det er helt rett. Men jeg vil likevel også ha en litt mer direkte, hverdagslig, økonomisk tolkning av dette her. Hva er S3an for noe? Jamfør denne figuren, og jamfør det som står der. Ja, så det å si at hvis vi setter inn kapitalen K ved hjelp av de tre periodene, så sier jo det er det vi får ved slutten av perioden i en termin etter innskudd.
Och det är riktigt. Jag vill ha sagt det på följande måte. SN3an, det är rätt och slett uppsparingsannuiteten. Det är den totala uppsparte kapitalen vi får därsom vi sätter in den konstante samma kapitalen K i var av de tre terminerna. Så vill vi att det tre terminer få summen uppspart. Så SN3 är alltså summen av uppspart kapital efter tre terminer när vi sätter in den konstante kapitalen K vid varje termin. Låt oss skriva det explicit här nu. Och det kan ni också gärna skriva på sida 271, visst alla slår upp på sida 271. Så har vi formulerat detta här i ett egen läresättning. Sida 271. Så hvis vi slår upp där på sida 271 ska vi ta och skriva det här ner så om det står där nå. Så har jag lyst att skriva upp vad det här betyder. Tolkning. S an hvis vi tar det generelle tilfellet da, så betyder det det är alltså summen av uppspart kapital dersom vi sätter av den konstante kapitalen K över varje termin och spare så vill vi att det n termina få denna summen en termin efter sista inskudd. Alltså SNT är lik sum av uppspart kapital en termin efter sista inskudd. Summen av uppspart kapital en termin att det sista inskudd. För här är ju sista inskudd. Det är här. Men vi ser inte, vi tar inte ut för en termin efterpå. Förutsatt att vi har samma konstante kapital i varje termin. Alltså dersom vi sätter av eller sparar om du vill sätter av kapitalen K vid var termin. Det kan vi skriva på sida 270. En sida 271. Summen av uppspart kapital en termin efter sista inskudd dersom vi sätter av kapitalen K vid varje termin. Dersom vi sparar kapitalen K vid varje termin. Därför så kallar det S för sparing. Men här så med den generella summen vi brukte för geometrisk räkning så var det också S för sum så det är på något sätt en dubbelbetydning här. Men när vi fyller på en an här, då snackar vi uppsparingsannuitet. Jo, varför är det här en annuitet? Jo, för att det är beskrevet av följande ting. Och det här är det som karakteriserar en annuitetssituation. Att visst vi har två påföljande led är konstant. Och det här gäller viss och bara viss. Det där är konstant. Så viss det här ska gälla, så viss det här ska vara konstant, vad kan vi då säga om ränta i den perioden vi snackar om? Den må vara konstant, ja. Så det betyder att allt det vi har sagt nu, det gäller bara dersom ränta är konstant över alla terminer. Det betyder att alla så tre
Og så renten må være konstant i alle tre terminene. Ja, men så kan du si, sånn jo ikke virkeligheten, for renta varierer jo hele tiden. Ja, det rett. Men da må vi bruke denne formelen her repeterte ganger med nye renter, og bare se på så små perioder der renten er konstant. Så hvis renta er konstant i en liten periode, ok, så bruker vi hele formelverket i den konstante perioden. Så går vi på neste periode. Ja, den neste lille perioden, den også konstant rente. Ja, men da bruker vi samme formelrente, men med den nye konstante renta. Så da bare repeterer den formelen her, man fragmenterer det inn i små intervall. Men dette teorien, dette formalismen. Det en formel T jeg har lyst til å skrive opp. Og den har jeg ikke tenkt å utlede en gang, jeg har bare tenkt å forklare den, for det egentlig bare en lillebror til den karen her. La oss si at vi i stedet for å vente en termin etter siste innskudd, for dette jo siste av våre tre innskudd, i stedet for å vente en termin på å ta ut den oppsparte midlene her, så tar vi det ut her i stedet for. Altså vi tar ut hele sulamitten umiddelbart etter siste innskudd. Altså med en gang vi setter inn det siste, så tar vi det ut hele oppsparte midlene. Og da får vi jo akkurat samme greia, bare at det her får, da går vi glipp av den renta her, kan du si. Så det her betyr at vi får en tilsvarende formel. Og den tror jeg bare vil skrive her. Og den skal jeg skrive opp, og så skal vi se hvorfor vi kan forstå formelen, hvorfor den blir som den blir. Så la oss se på det her. Hvis vi kaller den da, tar ut umiddelbart sparing, umiddelbart etter siste innskudd, umiddelskriver etter siste innskudd. Så blir det S, N, an, og så skriver komma U. For U for umiddelbart. Og som sagt, eneste forskjellen da, det at vi tar ut hele sulamitten her, umiddelbart etter siste innskudd, i stedet for å vente til en termin etter siste innskudd. Jo, men da sa vi det at hvis vi gjør det, så det vi går glipp av da, da går vi glipp av den renta her. For at vi litt utålmodige, så går vi glipp av den siste renta her, for vi tar det ut her, og da får vi ikke noe mer rente for det. Så da mister vi på en måte den renta. Men det betyr at det er jo den, det her er jo K1, da mister vi den renta. Så hvis vi bare tar bort den ene her nå, og som du vil, vi bare tar bort den, så får vi K ganger den vi tok bort, og så den samme faktoren. 1 pluss R igjen til minus 1 på R. Så hva er den eneste forskjellen på umiddelbart eller å vente en termin? Jo, det er bare en faktoren der. Og det skjønner vi jo når vi ser her. Fordi at hvis vi tar ut, som sagt, renta her, så går vi glipp av den siste renta her nå. Vi går glipp av en periode med rente, og da mister vi en sånn faktor, i hvert fall min huskeregel. Ja, men da mister vi den her. Så hvis vi tar det ut umiddelbart, så mister vi den faktoren som egentlig sto her. Den mister vi. Så vi får litt mindre utbetalt. Så hvis vi ser på et eksempel på 272, det blir veldig teoretisk. Så ser vi på et eksempel. Du ønsker å spare opp kapital til din fremtidige pensjon, ja.
Oppsparing skal skje ved at det settes av 15 000 hvert år i 20 år. Så hvis du setter av 15 000 i året, fra du 50 til du 70, så la oss si at du går av med, som pensjonist når du 70 år, da må du begynne å spare når du 50. Og hvis du fra 50 år og ut til 70, så setter du av 15 000 i året, det skal gå. Det ikke mer enn vi kan greie. Og vi antar, ser du, at det en antagelse. Jeg tror ikke at renta kommer til å bli konstant over 20 år, men la oss bare se på situasjonen, hvordan det blir. Kanskje det som en gjennomsnittsrente vi kan se på, som en effektiv rente. Antall renten 3,5% i hele 20-årsperioden. Hvor mye har du oppspart, inkludert renta? For det ligger jo i den formelen her. Hvor mye har du oppspart, inkludert renta, like etter siste beløp? Og da har jeg spør jeg dere, hvilke av de to formlene som står på tavla her skal vi bruke? Hvilke av de to formlene skal vi bruke? Den til høyre. Ok, hvorfor skal vi bruke den? Ja, vi tar det ut like etter, altså med en gang etter, siste beløpet avsatt. Altså, det betyr, litt forenklet sagt, vi setter inn beløpet her, og så rett etterpå, ja, helt innpå, så tar vi ut pengene med en gang. Vi setter inn og tar ut i samme slengen. Da tar vi umiddelbart etter siste innskudd. Umiddelbart etter siste innskudd. Her bruker de ordet rett etter. Ok, greit. Da blir det den. Så hvis de da bare setter inn her nå, så bruker jeg den formelen. Så setter jeg inn hva det var, 15 000. Og så var renta 1 pluss 0,035, var det ikke det? 3,5%. Opphøyd i 20 år, minus 1. Delt på 0,035. Sett inn i formelen der, og så må jeg skrive nok. Og når vi gjør det, skal vi se hva jeg gjorde av arket mitt. Når vi gjør det, så får jeg 494,195 nok. To strek foran og to strek bak. Så vi får altså drøyt 400 000 da å leve for. Ja, det var ikke så veldig mye. Ja. Har du tilnærmet lik der, eller var du ærlig? Jeg har tilnærmet lik, ja. Men det er ikke så mye å leve for da. 400 000. Det helver det dårlig. Så vi må nok spare mer. Vi må nok spare mer, altså en 15 000 i året. For dette her, hvis du skal leve på resten av livet dette, så blir det smått altså. Dette her er omtrent et årsforbruk, er det ikke det? 400 000. Kanskje to år hvis vi er skikkelig sparet til. Så fra 70 til 72 da, så greier vi å leve et normalt liv, forutsatt at vi setter av 15 000 hvert år. Så vi kan ikke legge oss til noen dyre vaner her, altså. Ok, så går vi på 273. 273. Og det nåverdi av etterskuddsannuitet. Og det jeg har lyst til å gjøre nå, det å tegne opp, først skal jeg viske ut, og så skal jeg tegne opp en tilsvarende figur, for det at her det helt avgjørende figurer, og så figurerne synes jeg bra, og som sagt, jeg tror jeg har fått en idé til en oppgave som vi kan ha 18. desember. Jeg fikk det i dag, i sted. Så la oss se litt på det. På side 273, etterskudds. Nåverdi av etterskuddsannuitet. Og vi ser at figurerne der nå, de helt avgjørende for at vi skal forstå hva som foregår. For det nesten umulig å skjønne dette her hvis vi ikke har figur, for da blir det veldig abstrakt.
og vanskelig å se enn effektene. Så la oss se litt på dette her. 273, nåverdi av etterskuddsannuitet. 6, 3, 3. K0 av, vi skriver etter Annie, litt forkortet versjon, side 273. Og nå skal vi se på den omvendte situasjonen. Det å spørre spørsmålet, hvor mye, og så litt omtatt, jeg visker ut dette her, det angrer jeg litt på, at vi ser at her var det 424.000. Og det er jo for lite. La oss si at vi skal spørre, vi ønsker da å ha, la oss si, 2 millioner. La oss si at vi greier oss med 2 millioner da, i en del år fremover, og ønsker 2 millioner, for da greier vi oss i pensjonisttilværelsen. Og så kan vi spørre spørsmålet, gitt at vi skal ha 2 millioner på bok når vi er 70 år, hvor mye må vi da sette inn hvert år for å få de 2 millionene når vi er 70? Altså vi spør det omvendte, og da skjønner vi at det var mer enn de 15.000 som vi skrev her nå, for at 15.000 ga jo bare 424.000. Man sier at ok, jeg ønsker faktisk 2 millioner på bok når jeg er 70 år. Hvor mye må jeg sette av da i året for å oppnå 2 millioner? Ja, det er i hvert fall mer enn 15.000. Og det er det spørsmålet vi skal svare på nå, og det spørsmålet besvares ved en figur. Og til slutt en formel. Så la oss se på det. Vi ser igjen på favorittantall terminer, som er 3. Sånn som dette her. Dette er termin 1, termin 2 og termin 3. Og så la vi si det at skal vi se hvordan vi skal se her. Og her ser vi at her har vi K1. Så det betyr at hvis vi setter inn for eksempel K01, altså det er den brøkdelen av innskuddet av de 2 millioner som vi setter inn. Og vi ønsker å få 2 millioner når vi er 70 år. Det er den brøkdelen, for eksempel første året så setter vi inn 50.000. Først 50.000, og de første 50.000 har vi sett inn. De vil forente seg i bare én termin. Og grunnen til det er det at her tar vi jo ut K1. Så vi skal ta ut K1 her nå, og vi tar ut K2 der, og vi tar ut K3 der nå. Så når vi er pensjonister, så er det sånn at da har vi 2 millioner på bok når vi er 70, og så er det sånn at vi tar ut da, jevnt og trutt av de 2 millioner, så tærer vi på de 2 millioner. Så når vi er 70 år her, eller så skriver vi det da, 70 år, her er vi 70 år, og her har vi 2 millioner. Så tar vi ut K1 her, og så tar vi ut K2 der og lever et liv som pensjonist, og så tar vi ut K3 her. Og da er spørsmålet, hvor mye må vi sette inn? Og den brøkdelen av det vi setter inn her nå, så la oss si at det her da, at vi tar ut 50.000, bare for å si et tall, 50.000 her nå, så betyr det at da må vi ta av de 2 millionene her, så tar vi ut 50.000 her nå. Men det betyr at de 50.000 som vi satt inn her, som er altså en del av de 2 millionene. Så her var det 2 millioner som vi satt inn, og så av de 2 millionene, så tar vi ut 50.000. Men det betyr at de 50.000 da, de får jo bare en terminsrente. Så de 50.000 her nå som vi tar ut for å leve en pensjonistliv, det forrenter seg bare en termin. Ok, så kommer vi hit nå, og så tar vi ut et annet beløp. La oss si at vi tar ut også 50.000 her. Så tar vi ut også 50.000 her. Jo, da må vi ta ut 50.000 av de 2 millionene, for vi må tære av de 2 millionene.
Jo, men de 50 000 her, de vil jo være forrentes i to terminer. Og tilsvarende her nå, så vil vi i K03, så vil vi ta ut her også, så vil vi ta ut 50 000. For det er livets glade pensjonistdager. Og da ser vi da at, ok, de 50 000 her nå, de vil forrente seg da i tre terminer. Slik at hvis vi setter opp renteformelen nå på den her, nå setter vi opp renteformelen K1 på den her, jo, det er startkapitalen K01, og det skal forrente seg bare i en termin. Og så ser vi på neste, K2, det er denne. Jo, da ser vi at startkapitalen K02, den skal forrentes i to terminer. Så vi kaller den K02, 1 pluss R, og den skal forrentes i to terminer, så vi blir oppe i de andre. Så ser vi på den tredje og siste terminen, som vi kaller K3. Jo, den tredje K0, den skal forrentes i tre terminer, så det blir den K3-en der, den blir da K03 ganger 1 pluss R oppeid i tredje siden, det er tre terminer. Og nå ser vi på det tilfellet, da, og så ser vi på noen spesialtilfeller. Spesialtilfellet. Vi ser på kun når disse K-ene der er like. K-nullene der nå er like. Altså at denne og denne og denne er like. Slik at vi splitter opp den innskuddet vårt her nå i like store deler. Vi ser kun på det eksempelet, for det ikke blir alt for komplisert. Så vi ser på spesialtilfellet når K0, eller det vi ser her da, vi ser at det totale innskuddet, det er egentlig litt feil formulert av meg. La meg formulere det litt bedre. Det var ikke godt formulert. Totalt innskudd vil jeg heller skrive her nå. Totalt innskudd. For det innskuddet vi har, det er det vi har sett inn her. Og det totale innskuddet, det er summen av disse her. Slik at det totale innskuddet, K0, som er det vi setter inn her, nåverdien, akkurat i det øyeblikket vi blir 70, akkurat den verdien der, vi starter en år 0 om du vil, det er jo K01 pluss K02 pluss K03. Slik at det betyr at alle disse tre her, de er like. Slik at da skiller ikke mellom dem, eller forresten, det er ikke riktig. 3 og 2. Så det betyr da at hvis de løser den der med hensyn på K01, så la oss gjøre det. Så deler vi på begge sider. Så får vi at K01, det er liken på den øverste, så blir det K1 delt på 1 pluss R. Så tar vi og løser med hensyn på K02. Det blir det samme som K2 delt på 1 pluss R i andre. Og tilsvarende så får jeg for K, greier vel kanskje her, K03, den her, så deler jeg bare på 1 pluss R i tredje, og får K3, 1 pluss R i tredje.
Man da setter inn at det totale innskuddet, for det er den jeg er på jakt etter, skal finne, hvis vi tar det som opp her, skal finne K0, altså innskuddet. Hvor mye må jeg sette inn her for å ta ut 50.000 de tre neste årene? Det er spørsmålet. Og det totale vi setter inn her, det er jo summen av disse tre. Men summen av disse tre, det er K01, K02, K03. Og hva er K01? Jo, det er den her. Som er K1, 1 pluss her, pluss. Og hva er K2? Jo, det er K2, 1 pluss her i andre, pluss. Og hva er K3? K03? Jo, det er K3, 1 pluss her i tredje. Og nå kommer det spesialtilfelle. Jeg ønsker å ta ut samme beløp hvert år. Jeg ønsker å ta ut 50.000 hvert år. Det er det jeg har bestemt meg for. Jeg ønsker å ta opp samme beløp her, så jeg ønsker at K1 eller K2 eller K3. Jeg ønsker å ta ut 50.000 hvert år. Ja, men da bare antar jeg det at da, at K1 eller K2 eller K3. La oss si da, det kan være 50.000. Og da kaller jeg med tre strek bare for K. Siden K'en er den samme, så er det ikke vits å bruke 1, 2, 3. Da kaller jeg den bare for K. Og siden de er lik, så blir det bare K her, og K der. Og da kan de for eksempel gjøre, jeg kan sette en K utenfor sånn. Det trenger jeg ikke gjøre for så vidt. Men hvis de tar forholdet mellom det ene delt på det andre, ser dere hva det er? Hvis de tar det her forholdet her, A, eller jeg tar den leddet der delt på det, eller det leddet der delt på det leddet der, så blir A2 om du vil, på A1, så er det her min A2, det er jo da K delt på 1 pluss R i andre delt på, for det her er A2 om du vil, og det her er A1 delt på K delt på 1 pluss R i tredje. Er det noen som ser hva det her er lik? Ja. Nesten, det er ikke 1 pluss her, men nesten. Det er 1 delt på 1 pluss her. Så det her er 1, altså, delt på 1 pluss her. Og hvorfor er det? Jo, fordi at den der og den K'en der strykes. Og to av disse der strykes mot to av disse, så det er en av disse tre som overlever. Men den er dobbelt i kjelleren. Og hvis den ting er dobbelt i kjelleren, så kommer den opp sånn som dette. Det skal være i første der. Skal det være beklager. Det er jeg som tok feil. For vi tar A1 delt på den der, og A1 var jo denne. Det var den som var oppe i tre. Men vi tar jo A2 delt på A1. Så da er det oppe i første. Så da ser vi at den strykes, men den der er det en som overlever. Så det blir en over den der. Så det er bare en av disse der som overlever, for den ene av dem strykes mot den. Men det her er jo konstant. Ja, men hvis dette er konstant, så er jo dette her definisjonen av en aritmetisk rekke. To påfølgende er bare konstant, og da blir summen A1 K i nt minus 1 K minus 1, det er jo formelen. Og så setter vi inn for
får den här som är formeln här. A1 är ju denna. Så det blir K1 plus R gånger konstanten där. Och det är ju 1 del på 1 plus R upphöjt till nt minus 1 del på 1 del på 1 plus R minus 1. Och det här kan vi bara gånga på bägge sidor. Och så är det 3 i vårt tillfälle då, för vi ser bara på tre led. Så kan vi gånga med 1 plus R i tredje på bägge sidor och då får vi K gånger 1 plus R i tredje minus 1 R gånger 1 plus R i tredje. Två streck föran och två streck bak. Med andra ord, och de sista 30 sekunderna ska jag bara säga att det vi har gjort nu gick lite fort och det var lite brutalt. Men vi ska repetera det lite gång, men huvudpoängen är följande. Dersom vi bestämmer oss för att när vi blir pensionister önskar ta upp 50 000 i året och vi ska leva på 50 000 i året. För det här är det viktiga. Och det är viktigt att det är detta dere må förstå. Visst vi tar ut 50 000 kvart år, bestämmer oss för att ta ut 50 000 från vi är 70 till 73 och ska ta ut konstant samma belopp 50 000 kvart år, för det var ju det som var specialtillfället. Vi såg på när vi har samma belopp kvart år. Det är bara det den tillfället vi ser på. Då är frågan, hur mycket må vi sätta in och sätta av i banken då i början? För att vi skulle kunna ta ut 50 000 där, 50 000 där, 50 000 där. Hur mycket må vi sätta in i banken då för att uppnå nettopp det? Alltså, denna formeln där som jag skrev upp här är alltså, därför man önskar att ta ut eller tillbakabetala, ta ut samma belopp var termin, så må du sätta in K0-beloppet. Så kallar jag här K0 givet med denna formen. Så nu har vi svart på bägge frågorna både en ena vägen i förra timmen och en andra vägen i denna timmen. Så vi har formelverk för detta här och själv om det var lite väldigt komplicerat det som blev gjort här, så är det viktigt att förstå totala bilden. Att vi går den ene vägen och spör gitt att vi ska ta ut 50 000 kvart år, hur mycket må vi sätta in då för att greja att ta ut 50 000 kvart år? Jo, då må vi ta ut i följe den formen. Den ene vägen. Den andra vägen är att säga att okej. Okay, visst vi satt in i banken och satt in i banken 50 000 kvart år. Hur mycket får vi då efter tre år? Det var den andra vägen. Och så då sätter vi in 50 000 i kvart år i banken. Men så här får vi utbetalt 50 000 från egna uppsparade medel. Så om vi får 50 000 eller sätter 50 000, det är det som är frågan. Därför så är det egentligen så om vi inte grejer att rekonstruera alla de tekniska detaljerna här, för här är det kanske lite vanskligt att förstå. Så det är viktigt att förstå vad den ena formeln säger och vad den andra formeln säger. I nästa timme så blir jag här samma hjälpelärare och gör övning och jag hoppas att dere kan bli här och göra övning samman med oss och gör övning examensuppgave gärna, hvis dere är färdiga med övning 5. Då tar vi oss en paus.